Velkommen til deg, kjære Linn Skåber. Og jeg må si også gratulerer. Hvorfor tar du deg til nesen allerede? Nei, jeg gjør ikke allerede. Men jeg bare vet at jeg skal juge, og da blir jeg ofte litt svett på overleppet, så jeg vil ikke at det skal felle meg. Nei, nettopp at jeg skal lese deg på den måten. Nei. Du er altså, jeg må si gratulerer, du er tidenes første gjest i vår nye spalte, Bløff. Tusen takk. Og jeg sier det på den måten. Mm. Jeg sier det på den måten, for det et spørsmålstegn etter. Ikke sant? Det ikke Bløff. Nei, det fleip eller fakta egentlig. Bløff? Det gode gammeldags fleip eller fakta, du har bare prøvd å gjøre det i en ny form. Det jo det. Ja, det sånn TV Norge fungerer, det. Ja, ok. Og det man må gjøre her, det at man må begynne med å si det jeg ser på bildet foran meg her nå. Mm. Nå, må vi si. Nå? Ja. Ok. Og det jeg ser på bildet foran meg her nå, Linn, ja. Det er en struts som stikker hodet opp foran vinduet på en bil og blir matet med en skål med mysli. Så strutsen tar altså mysli ut av en bolle. Ja. Og i bakgrunnen så sitter Knut Nærum og kikker på, ja, i en annen bil. Altså han ser ut av vinduet på en annen bil. Dette er en safari-situasjon. Og faktisk i speilet på bilen så ser man også en lama, ja, som står og ser på det hele. Jeg tror på alt. Det her du feilet var med strutsen. For det er sånn jeg kunne tenkt meg å ha sagt selv. For det er sånn lett vitseord når du skal finne på ting. Struts, liksom. For Knut Nærum tror jeg på alt det andre. Men nei, jeg tror det er feil bilde. Altså, du tror jeg bløffer? Jeg tror du bløffer. Nei. Hæ? Ja. Okay. Ja, ja. Er det min tur? Få se da. På det jeg ser. Det jeg ser foran meg på bildet nå. På bildet nu, foran meg her nå. Her nå. Der ser jeg, det er et froskebryllup. Det som er underlig med bildet er at de som står bak er igjen mennesker. Menneskene holder i brudeslørene. Nei, holder ikke i brudeslørene. Det er faktisk, altså de står på bakken, men de står bak. Menneskene står bak ved brudeslørene til froskeparet som gifter seg. På siden er det en liten tiger som er levende, men ved siden av er det noe som ser dødt ut, eller jeg er ikke sikker på om det er dødt, Linn, men det ligger Linn, i hvert fall nede. Linn, du kan stoppe. Ja. Du høres ut som en nervøs politiker som står og ramser opp, ja, en eller annen bløff som du hadde tenkt, bestemt deg for lenge siden, som ikke har noe med bildet å gjøre i det hele tatt. Jeg tror ikke på deg et sekund. Det er frosker i front i hvert fall. Det var dårlig bløff. Ja, hvorfor var det dårlig, ja? Ja, for at du flakket sånn med blikket, og men du så jo oppe. Men jeg prøvde å se ned hele tiden. Ja, jeg så det. Du prøvde litt for mye. Ok, jeg prøver en ny strategi neste gang. Ja, nå er det meg. Mm. Og det jeg ser på bildet foran meg her nå, er jo litt artig, for det er dette her er jo det er en menneskelig kanonkule-situasjon. Mm. Hvor det er en som skal skytes ut av menneskelig, en menneske. Ikke en menneske. Skal ikke skytes ut av et menneske. Jo, det er et menneske annet som skal skytes ut av en sånn kanon, og ja, det er deg som stikker ut av kanonen. Ja. Og den som står og ser på det hele, det er Trygve Slagsvold Vedum. Oi. Politikeren. Ja. Og det er jo litt artig. Det er det jeg ser på bildet foran, ja, meg her nå. Grunnen til at jeg vet at du lyver er fordi kanonkullet er for tett oppe i jernbarken din, fordi det har skjedd her i kveld, mm, og du bare tar noe av det første og beste som du alltid gjør. Og nei, du gjør ikke det. Men så det tror jeg rett og slett er løgn, rett og slett for å være dårlig funnet på. Sier du det? Ja. Nei. Nei. Ah. Men jeg trodde du var en menneskekjenner. Ja, men jeg synes du er god. Du er god til å løgne. Mm, takk. Du får jo en sjanse til nå, da. Ja. Det jeg ser på bildet jeg holder foran meg nå, ja, er et slags bryllup. Ja. Froskebryllup? Hva? Froskebryllup? Nei, det er et flodhestbryllup. Ja. Det er sånn at det er masse mennesker, men det er rett og slett, de kaster en flodhest i været. Som en slags sånn blomsterbukett, vet du, når du kaster en blomsterbukett, og så kan få noen til å ta den imot. Ja. Så skal jentene ta den imot, og da, ja, er det ikke en blomst, men det er en flodhest, da.
Som de kaster. Ja. Jeg vet ikke om dette her var noe tegn på at jeg ljuger eller ikke. Bak der så står det to litt sånne... Ja, Jon Carew, faktisk. Og en til. Så et bryllup med en flode som blir kastet i været som en blomsterbukett. Og Jon Carew og en til med golfkølle. Svar avgitt. Ja. Nei, jeg skal gjøre sånn. Ja, og det, hvorfor skulle du gjøre sånn? Det er en slags dobbeltluring for at du prøver... Nei. Ja, jeg tror faktisk jeg hadde den bussen jeg sa, så helt seriøst. Spørsmålet er jo nå om du tar deg til nesa fordi du lyver, eller om du prøver å få meg til å tro du bløffer, og derfor tar deg til nesa. Så smart er jeg ikke. Jo, jeg tror du er det. Du ser ikke sånn ut, men du er det. Så jeg tror at du dobbeltbløffer, og jeg tror at det er riktig det du har der. Yeeha! Den trodde jeg ikke du skulle gå på, siden det var en referanse til froskebryllupet, at jeg bare skulle finne på fort det flodhøyskreiene, men det var imponerende. Jeg har lært av Kjelsen. Ja. Jeg leser mennesker som åpen bok. Det verste av alt, hvis jeg skal være helt ærlig, at det føles veldig truende når du gjør sånn her. Det som en sånn der øgle med sånn vinger, hvis du skjønner. At jeg ser at du tar større plass, og at jeg blir litt usikker av det. Men du skulle prøve det selv. Jeg vet det, men det var bra. Det var bra kroppsspråk. Ja. Livsfarlig ut. Jeg banket deg ned i støvlene, Linn, men tusen takk for at du kom. Tusen takk. Linn Skåber.